Grete Bang, hva blir det viktigste du skal ta fatt på som fylkesråd for kultur, miljø og folkehelse? Jeg har jo sagt at det viktigste er å ta vare på de ungdommene vi har. Så feltene som angår barn og unge vil jeg prioritere i første omgang. Det er ikke noe ukjent fagfelt du beveger deg inn på nå og skal jobbe med fremover? Nei, da har jeg vært leder i kultur- og miljø- og folkehelsekomiteen den siste perioden nå på fylkestinget. Så jeg kjenner jo fagfeltet, og jeg vet at det er et bredt og mangfoldig fagfelt. Så det er mange oppgaver å ta fatt på, og jeg skal nå gjøre det beste ut av det. Du har tidligere uttalt at det er viktig å se hele fylket under ett når det gjelder satsing på kultur, miljø og folkehelse. Hvorfor er dette så viktig? Ja, vi har jo et langt Nordland, og vi har en befolkning på 240.000, og alle skal ha et likeverdig tilbud. Noe får de i den enkelte kommune, noe må de ha i regionsentrene, og noe må de ha i fylkeshovedstaden, for å si det sånn.